بسم الله الرحمن الرحيم. Profeten sallallahu aleyhi ve sellem en altı han opplevde det var hans sår Cibril i hans originale form. Kun to ganger profeten i hele livet profeten sa seg, kun to ganger profeten sallallahu aleyhi ve sellem så Cibril i hans originale form. Utenom det når Cibril kom, Cibril ble da kommet i menneskelig form. Og oftest Cibril ble da ta formen av en utseende av en sahabi som het Duhya Kalbi. Og profeten ble da kommet i hans form. Nei, Cibril ble da kommet i hans form, profeten sa seg. Men ved Sidratul Muntaha, natten av Mi'raj, profeten så Jibril i hans originale form. Og vi blir fortalt i en hadith at Jibril alaihi salatu wasalam har 600 vinger. Allah subhanahu sier i surat Fatir, Alhamdulillahi Fatir i samawati wal ardi, ja'il al malaika li rusul al uli ajnihati, matna wa thulatha wa ruba, yazidu fil khalqi ma yasha'a. Allah subhanahu wa ta'ala er den som har skapt engler med vinger. Allah har gitt noen engler to vinger, Allah har gitt noen engler tre vinger, noen Allah har gitt fire vinger. Yazidu fil khalqi ma yasha, og Allah øker for den han vil. En indikasjon til hvem? Det kan være en direkte til Jibril alaihi salatu wasalam, at Allah har gitt han 600 vinger. Og Jibril alaihi salatu wasalam, igjen dette her er også fra autentiske kilder, at hvis Jibril sprer en av sine vinger, han kan dekke hele øst, og hvis han sprer den andre vinger, han kan dekke hele vest.